Hei Linda. Hei! Du, jeg lurer på en ting. Hva Grønn Jyllandskorridor for noe? Grønn Jyllandskorridor et samarbeidsprosjekt mellom 26 partnere fra Norge og Danmark med finansiering fra Interreg, og som skal gjøre transportene mellom Norge og Europa grønnere, mer effektive og mer robuste. Prosjektet Grønn Jyllandskorridor så dagens lys tidlig i 2023 og snart historie. Men hva skjer videre med det arbeidet som lagt ned i denne prosessen? Grønn Jyllandskorridor viktig av mange årsaker, men de gir jo først og fremst muligheter for vekst i de regionene som med. Og så har vi jo hørt et veldig godt eksempel i dag fra en av aktørene, som sa at vi klarer faktisk å kutte 61% utslipp hvis den traileren går over Grønn Jyllandskorridor fremfor å gå rundt landveien via Sverige. Og 61%, det jo så voldsomt, må jeg si, at det i seg selv forsvarer jo hvorfor vi skal bruke midler på dette prosjektet. Altså, jeg tror det aller viktigste for oss nå at selv om prosjektet ferdig, så kan vi ikke la dette prosjektet dø ut. Vi må finne måter å rigge oss på som gjør at vi klarer å opprettholde fremdriften i dette, og fortsatt jobbe på tvers av landegrensene. Og det noe som jeg tror dette prosjektet har lært oss, så det det at Nasjonal transportplan eksempelvis alt for introvert. Vi har behov for å se disse korridorene i sammenheng på tvers av landegrensene våre, og da kan vi få til mye mer. Og det synes jeg Grønn Jylland-korridorprosjektet et godt eksempel på. Og nettopp derfor så det jo viktig at vi klarer å finne en måte hvor vi kan fortsette dette prosjektet. Vi har fått ut av det veldig mye godt samarbeid og ikke minst bevissthet rundt korridoren. Vi brukte jo dette helt konkret i Vestfold i forbindelse med Nasjonal transportplan på hvorfor vi har behov for å utvikle dobbeltspor gjennom Vestfold eksempelvis. Så der brukte vi det veldig aktivt. Og det kanskje mest konkrete som kom ut av prosjektet var jo denne godspiloten som vi hadde i mai i fjor, hvor Deutsche Bahn Cargo satte opp et godstog som viste at dette har livets rett. Det jo sånn at nå som Sverige og Finland har kommet med i NATO, så det veldig mye snakk om øst-vest-forskytninger, og det viktig, men det også viktig å snakke nord-sør. Vi har en stor NATO-havn i Esbjerg i Danmark, og i hvilken grad den kan spille en rolle i Syd-Norge spesielt, det synes jeg vi skal se nærmere på. For vi trenger det som de her nede kaller for resilience, det å ha liksom forskjellige alternativer åpne, og vi vet jo det at en soldat en container i utstyr, så det jo behov for å flytte hvis det skulle komme til det. Veldig mye materiell, og da trenger vi mange ulike former å gjøre det på. Ja, jeg synes at dette har mye å si for Vestfold. Jeg var inne på Stokke Sandefjord og hvordan vi har brukt det i det. Men det klart vi har aktører i Nordfylket spesielt som har ambisjoner om å utvikle betydelig logistikksenter. Og i den sammenheng så har det jo veldig mye å si. Og det har også stor betydning for utviklingen av Larvik havn. Så det mange aktører i dag, og forhåpentligvis i fremtiden, som vil ha god nytte av at vi jobber videre med dette Grønn Jylland-korridorprosjektet. Ja, i prosjektet så setter vi oss mål om å søke et nytt prosjektsamarbeid med EU-finansiering, der vi har fokus på synergier mellom passasjerer og gods, og sikkerhet og beredskap.